Ja, da er vi kommet til kapittel 6, som heter 'Standpunkt og verdipremisser'. Og vi har jo snakket ganske mye om dette allerede, hvordan disse verdiene er styrende for våre rettskildeprinsipper, ikke sant? Vi har snakket veldig mye om dette med legitimeringsgrunnlag, og vi har òg vært innom legitimeringsgrunnlagets konkrete eksponering. Da snakker vi om disse verdiene. Og så har vi snakket om verdimiljøet som de ulike reglene befinner seg i. Det er altså et overordna rettskildeprinsipp at vi skal komme fram til en regel som gir den beste løsningen både generelt for typetilfelle og konkret. Og den beste løsningen er den løsning som har de beste rettskildemessige grunner for seg. Alt dette her kan puttes inn i disse kategoriene, rettskildeprinsippkategoriene, relevans, slutning og vekt. Hvis noe i det hele tatt skal ha rettskildemessige grunner for seg, så må du jo ha gyldige faktorer, altså faktorer som generelt sett er rettskildefaktorer. Det må òg være slik at en etter en slutningsprosess har kommet fram til at disse rettskildene kan brukes for løsning av vårt tilfelle. Og den beste regelen er den som da har det sterkeste legitimeringsgrunnlaget bak seg på bakgrunn av disse rettskildefaktorene, da. Som disse tolkningsbidragene stammer fra, som vi har snakket så mye om. Og vi ser både konkret og generelt på dette. Det beste er jo selvfølgelig hvis du kan ta hensyn til begge deler, altså både få den konkret beste løsningen, men òg den beste generelle løsningen for typetilfellet. Når det gjelder den beste generelle regel og den beste konkrete løsningen, da, så må altså rettsanvenderen i hele rettsanvendelsesprosessen utøve et større eller mindre grad av juridisk skjønn. Det er klart at når det gjelder relevansdelen, generell relevans, så er det ikke så mye skjønn ute og går i forhold til det å legge til grunn at lov er generelt relevant. Det vet vi. Forarbeider generelt relevant, det vet vi. Høyesterett, det stilles overhodet ingen spørsmålstegn med dette. Men det er klart at når du står overfor disse verdivalgene en må ta som rettsanvender og utøver dette juridiske skjønnet, så kan det få en viss betydning da å bli mer skjønnsmessig og bygge på en større eller mindre grad av verdivalg når en beveger seg ned mot de mer usikre faktorene i forhold til om de kan være generelt relevante som rettskildefaktorer. Og når det gjelder slutningsprinsippene, så er det slik at der er det òg ikke alltid en så stor grad av skjønn i forhold til hva som er verdigrunnlaget for de ulike slutningsprinsippene. Ikke sant? Vi vet jo at verdigrunnlaget for slutningsprinsippet om at lovteksten er den eneste skriftlige kilden som skal fintolkes, er at det er den som er autorativt vedtatt. Det stilles ikke noe spørsmålstegn med det. Men i spørsmålet om for eksempel den eller disse rettskildefaktorene nå kan fungere som primært rettslig grunnlag på et lovtomteområde, for eksempel, så blir det jo en mye større grad av skjønn. En ser for eksempel at på bakgrunn av en interesseavveining mellom ulike
reelle hensyn, for eksempel, så kan en jo, så har vi jo sett eksempler på at at det kan dannes et primært rettslig grunnlag. Det skal vi òg komme tilbake til i kapittel 9, er det vel, hvis jeg ikke husker feil. Jeg kommer iallfall tilbake til det. Så du kan få en del sånne verdivalg du må ta under slutningsprosessene. Og det er klart at selve slutningsprosessen òg innebærer jo selvfølgelig en stor grad av skjønn i forhold til hva du sjøl mener er en naturlig språklig forståelse, altså hva du sjøl mener med objektivt sett må kunne legges til grunn en naturlig språklig forståelse. Det er jo ikke din mening, men det er hva du sjøl tenker deg at de fleste vil forstå med ordlyden. Dette med verdivalg i forhold til legitimeringsgrunnlaget og legitimeringsgrunnlagets konkrete eksponering og det verdimiljøet befinner seg på de ulike rettsområdene, det vil få det blir et større rom for et rettsanvendelsesskjønn i en vektingsprosess. Fordi at da har vi disse retningslinjene. Altså, rettskildeprinsippene er jo retningslinjer alle, men altså når du sier at en autorativ kilde i utgangspunktet har stor vekt, og det skal tungtveiende rettskildemessige grunner til å fravike den, så er jo spørsmålet hva er tungtveiende rettskildemessige grunner, da? Det er jo et skjønnsmessig spørsmål og blir ofte et valg av det blir et verdivalg, da, i spørsmålet om om en nå har tungtveiende grunner til å fravike eller til å tolke en klar ordlyd på tvers, f.eks. utvidende eller innskrenkende, f.eks. Eller en klar høyesterettsdom, for den saks skyld. Og så, gjennom en sånn rettsanvendelsesprosess, så skal en jo da, og da er en jo pliktig som rettsanvender, til å komme fram til et standpunkt. Men altså, det viser at gjennom rettsanvendelsesprosessen så er det et større og mindre rom for skjønn, da. Uansett så er dette et rettsanvendelsesskjønn. Det er ikke subjektivt Altså, vi prøver å objektivisere det så godt vi kan. Du prøver på en måte å koble deg sjøl ut som rettsanvender og prøver å være så objektiv du bare kan. Du prøver å være en rettsanvender som er mest mulig objektiv. Det skal være minst mulig subjektivt valg, selvfølgelig, selv om selvfølgelig må jeg erkjenne at vi er mennesker med ulike tolkninger, og det ser vi jo òg at Høyesterett kommer til forskjellige måter å tolke ting på. Gjennom hele rettsanvendelsesprosessen. Både tolkning i snever og vid forstand, og kanskje i spørsmålet om noe som blir lagt til grunn i det hele tatt kan være generelt relevant. Så vi prøver å være så objektive vi bare kan. Det ser vi jo hvis vi tar utgangspunkt i f.eks. dette her med at vi skal legge til grunn en naturlig språklig forståelse av ordlyden, så vet vi jo at det er den objektive forståelsen som skal legges til grunn, ikke den subjektive til lovgiver. Men på samme måte, når vi tolker alle andre rettskildefaktorer, så skal vi på en måte prøve å koble vår egen subjektive mening ut, og prøve å være så objektive vi bare kan. Vi skal altså være lojale overfor rettssystemet. Vi skal være lojale overfor lovgiver, lojale overfor Høyesterett. Og vi skal være lojale overfor
rettskildeprinsippene. Vi skal vise lojalitet til rettsorden, til lov og rett. Når det gjelder disse verdiene og hvordan de kommer inn i spørsmålet om hva som er den generelt beste regelen i typetilfeller, og hva som er den individuelt beste regelen i det konkrete tilfellet, så vil dette knytte seg til spørsmålet om slutning og vekt. Slutning, fordi at det dreier seg jo om for eksempel et spørsmål om da kan disse reelle hensynene for eksempel fungere som primært rettslig grunnlag. Og det kommer inn under vekt ved at du selvfølgelig veier disse verdiene mot hverandre. Altså dette legitimeringsgrunnlaget og konkrete eksponeringen og ser på det verdimiljøet med på med på til enhver tid. Når du ser på den generelle regelen, så skal du altså fokusere på typetilfeller. Du må alltid innom dette. Du må alltid se på det konkrete tilfellet og spørre deg selv hva som vil være den generelt beste løsningen for typetilfeller. Det må du alltid gjøre, for dette rettsanvendelsen kan ikke bare være individuell. Spørsmålet er om du samtidig kan ta hensyn til den individuelt og konkret beste løsningen da. Det er det optimale, men av og til må den vike. Det kan være at du kommer til at du skal gjøre et unntak i individuelle tilfeller. Et snevert unntak som du da antar ikke får for stor betydning i forhold til den generelt beste løsningen. Fordi at du mener for eksempel at selv om det da oppstår visse rettstekniske problemer ved å gjøre unntak, så er dette en så spesiell situasjon at den vil sjeldent eller at kanskje aldri igjen oppstå. I alle fall sjeldent, for eksempel. Så det viser bare at det er en avveining mellom dette med hva som er en generelt beste regel og individuelt. Så det går altså mest på vekt dette her i forhold til de verdiene som gjelder. Legitimeringsgrunnlag og den konkrete eksponeringen. Og det verdimiljøet vi er på. Men det er jo disse rettskildefaktorene og hva slags argumenter en får ut av de, som er det med veien, men vekten bestemmes av det legitimeringsgrunnlaget som disse legitimeringsgrunnlaget, unnskyld, til rettskildefaktorene som disse tolkningsbidragene stammer fra, og den konkrete eksponeringen og verdimiljøet på dette rettsområdet. Med noen ganger så ser en at det er først og fremst denne generelt beste regelen for typetilfelle som vinner fram. Og så ser en noen ganger at en kan gjøre kan gå på tvers av dette og gjøre et unntak for at noe skal bli individuelt og konkret mest rimelig da. Men en kan òg oppnå begge deler, og det er jo det beste. Og så skjer det jo også dette her at den generelt beste regelen går foran konkret rimelighet.
Det knytter seg altså til disse verdiene og dette legitimeringsgrunnlaget. Fordi at noen ganger på enkelte rettsområder som har ulike verdimiljø, så er f.eks. ordlyden og lovteksten mye viktigere enn på andre. Fordi at forutberegnelighetshensyn spiller en viktigere rolle. Som vi så på i denne dommen, som vi har snakket om før, så jeg gjentar ikke fakta der. Men det var altså spesielle forhold i denne saken som gjorde at den konkrete løsningen ikke ble så rimelige. Men der flertallet, altså mindretallet, ønsket å gjøre et unntak, ønsket også å se mer på den individuelt og konkret beste løsningen, og gjøre et unntak fra det som for så vidt ville vært den generelt beste løsningen, fordi forholdet var så spesielt at det ikke ville gjøre så store innhogg i den generelt beste løsningen ved å gjøre et lite snevert unntak. Mens flertallet sier at det her er det utgangspunktet at disse rettsvernsreglene gjelder absolutt. Altså at ordlyden får en stor betydning. Får ekstra stor vekt her fordi at den er på et verdimiljø der forutberegnelighet er veldig viktig. Samtidig som det er veldig viktig med rettstekniske hensyn og gode grunner for seg, ikke minst for å unngå usikkerhet og tvister, altså da snakker vi om rettstekniske hensyn. Og det er betenkelig å tolke inn sånne skjønnspregde unntak da. Og med en gang de er skjønnspregde, så snakker vi jo også om rettstekniske hensyn, ikke sant? For da må vi inn med et ytterligere rettsanvendelseskjønn, og det åpner opp for tvister i forhold til ulike konkrete saker. Selv om mindretallet mente nok at dette var så spesielt at det ikke vil oppstå så veldig ofte. Så etter min mening så må dette føre til at heller ikke de temmelig spesielle forholdene, som da mindretallet bruker som et poeng, at det er så temmelig spesielt at vi må kunne gjøre et unntak her for den konkret beste løsningen, så vil altså ikke flertallet være med på dette her. Kunne ikke legge avgjørende vekt på det. Og det kunne ikke gi grunnlag for en sånn innskrenkende tolkning av ordlyden. Så her er vi altså på et verdimiljø der dette med forutberegnelighet og rettstekniske hensyn er spesielt viktig for at næringslivet skal kunne forutberegne ting, og at det ikke skal stå for bli for mange tvister da. Det går på prosessøkonomi og går på belastning av rettsapparatet og alt dette her. Som det skal verne om. Vær klar over at når vi snakker om disse verdiene da, disse verdipremissene som det står i kapitteloverskriften, så har vi altså verdier som er dette legitimeringsgrunnlag og den spørsmålet om den konkrete eksponeringen og dette verdimiljøet som befinner seg på de ulike rettsområdene. Men alle rettskildefaktorer, og da det første jeg sa da, det dreier seg jo om disse rettskildeprinsippene. For da snakker vi jo om legitimeringsgrunnlagets betydning for både relevans, slutning og vekt, ikke sant? Men også når det gjelder rettskildefaktorene markert i grønt, så bygger jo alle rettskildefaktorer på ulike verdier. Reelle hensyn er jo på en måte alle rettskilders mor, og reelle hensyn kan også stå på egne bein som en egen rettskildefaktor, ikke sant? Så av og til så ser vi at verdiene, for eksempel dette med forutberegnelighet, eller det kunne også vært likebehandling for eksempel, noen ganger så blir det brukt som et rettskildeprinsipp, og da sier det noe om hvordan en rettskildefaktor skal tolkes både i slutningsprosessen,
og hvordan den skal vektes i en vid tolkning, ikke sant? På bakgrunn av legitimeringsgrunnlaget. Og det er legitimeringsgrunnlaget som selvfølgelig styrer om det hele tatt er generelt relevant. Men vi ser jo at forutberegnelighet for eksempel er et legitimeringsgrunnlag. Men forutberegnelighet kan også være et eget reelt hensyn. Likebehandling kan være et rettskildeprinsipp, samtidig som det også kan være en rettskildefaktor. Med en gang det er et rettskildeprinsipp, altså, så er det da verdier som styrer tolkningen av rettskildefaktorer. Med tolkning så mener jeg da både snevert og vidt. Men noen ganger så utgjør disse verdiene i seg selv rettskildefaktorer da. Og da skal jeg vise et eksempel på hvordan en argumenterer med reelle hensyn i denne selvmordsdommen. Der var det dissens. Og det var en person som da hadde tatt sitt eget liv, og så hadde han skrevet ned på et stykke papir hvem det var som skulle arve han og sånn. Og da oppfyller han jo i utgangspunktet ikke disse formkravene i arveloven med vitner for eksempel og så videre. Men så er det gjort unntak for tilfeller der en har en brå og farlig sykdom, eller der er en nødsituasjon da. Det var det siste som ble spørsmålet her. De så ikke på selvmord som en sykdom, eller at det var en sykdom som forårsaket det. Men spørsmålet var om det var en nødsituasjon da. Og da sier flertallet at det må bero på en vurdering om det objektivt sett, altså om det er ytre omstendigheter som gjør dette her til en nødsituasjon, ikke disse indre omstendighetene som gjør at du begår et selvmord. Og det som flertallet også sier da, det er altså grunnen til at de ser på det slik, det er at formålet med disse formkravene, og her er vårt metodiske poeng, blant annet at formålet med disse formkravene er at ting skal være gjennomtenkt, at det skal ha en autoritet bak seg, det skal være beviselig da. Mens mindretallet ser det slik at det vil være helt urimelig og urealistisk å kreve at han skulle tilkalt vitner, så de vil jo legge dette til grunn som en nødsituasjon, selv om det ikke objektivt sett var det, så stiller de ikke altså det som et krav. De mener at det er en nødsituasjon når du da tar ditt eget liv. Men det kom så langt at du gjør det da. Og det bør ikke føre til at arvelovens formkrav praktiseres på en måte så langt på vei innebærer en generell forkastelse av slike testasjoner. I forhold til, altså her så bruker en da reelle hensyn. Når flertallet sier dette her, når de fokuserer på dette med nødsituasjonen, så fremkommer det også av dommen. Nå står det ikke riktig nok her, da, men de nevner dette med at formålet med disse formkravene er dette at det skal være gjennomtenkt. At det skal være beviselig, da, ikke sant? Hva en har ønsket. Mens mindretallet, når de sier dette her at det er urimelig og urealistisk, ikke sant, så er det jo reelle hensyn vi tenker på da. Og
De vil altså ikke praktisere disse formkravene så strengt som flertallet ønsker. Så her ser vi jo, altså formål kan du gjerne tenke på som et reelt, sterkt reelt hensyn i seg sjøl. Det at noe er urimelig òg ganske sterkt, ikke sant? Men dette kan jo òg være innbakt. Og det er det jo. Det fremkommer klart av lov og forarbeid at det er dette som er formålet. Iallfall av forarbeidene. Men her ser vi altså at en legger vekt på har ulike verdier som en mener er viktigst, mer som rettskildefaktorer enn som rettskildeprinsipper. Det er for så vidt du kunne jo sagt dette her, at når en snakker om dette med formkrav, så sier det noe i seg sjøl om hvor sterkt ordlyden skal veie. Men det er på bakgrunn av hensyn, altså av disse hensynene til at det skal være gjennomtenkt og beviselig. Så derfor er dette Det er ikke disse legitimeringsgrunnlagene autoritet, forutberegnelighet og demokratisk legitimitet som nå styrer hvor strengt eller mildt en skal tolke dette. Og selvfølgelig i forhold til Hvis ordlyden var klar, så greit nok. Men han er jo ikke det. Så det er jo, her er en jo usikker på om det er om dette er en nødsituasjon eller ikke. Begge deler kan nok være innenfor en naturlig språklig forståelse, ikke sant? Og si at OK, hvis du har tenkt å ta et selvmord, og så faktisk gjør det, så har du vært i en nødsituasjon. Selv om det ikke er en ytre omstendighet som har forårsaka det. Da. Til en viss grad er det jo alltid det òg, da. Det kan jo være. Det kan jo være begge deler når du tar et selvmord. Da f.eks. det har vært noe utenfor deg sjøl som har gjort deg så deprimert, f.eks. Men uansett så er poenget å bare illustrere at det her Så i denne dommen så er det altså ulike rettskildefaktorer som gir uttrykk for ulike verdier, som en da vekter ulikt. Nå er det jo ikke for så vidt snakk om vekt når vi ser på flertallet isolert eller mindretallet isolert, fordi at de mener at hvert enkel rettskildefaktor peker i samme retning, men hvis en sammenligner disse to, så ser en altså at en vekter disse her tingene ulikt. En har Og så ser en jo òg det poenget med at flertallet ser iallfall på dette Ser iallfall denne rettsregelen ut fra hva som generelt sett fremstår som den beste regelen for typetilfellet. Mens hva gjør mindretallet? Jo, de ser jo på hva som er konkret rimelig i det enkelte tilfellet. Men de ser jo òg på typetilfellet når de ser på at arvelovens formkrav ikke må praktiseres for strengt og innebærer en forkastelse av slike testasjoner. Så de ser jo på typetilfellet selvmord, ikke sant? Ja. Så derfor oppstår disse dissensene, fordi at vi har altså ulikt
Altså det juridiske kjønn gjør at det blir skjønnsmessig, og vi får ulike verdivalg enkelte ganger som rettsanvendere, som både kan være ulike verdivalg, enten som bygger på, da, på verdier som styrer disse rettskildeprinsippene våre, eller verdier som i seg selv utgjør rettskildefaktorer, da. Ja. Mens her, bare for å oppsummere, så argumenterer en jo på bakgrunn av rettskildeprinsipper, ikke sant? At det, her er det dette med forutberegnelighet og rettstekniske hensyn som taler mot en slik tolkning som mindretallet vil legge til grunn. Da var vi ferdige med nummer seks òg. Da kan vi hoppe rett på nummer syv, som er loven som primært rettslig grunnlag. Og her dette har vi jo snakket om før, innunder det grunnleggende. Det er når vi har lov som primært rettslig grunnlag, så er det et rettskildeprinsipp at vi skal starte i ordlyden med en ordlydstolkning. Det er et viktig rettskildeprinsipp. Og det er jo nettopp fordi at som et klart utgangspunkt, så er det jo ordlyden som inneholder denne vilkårsordlyden i det primære rettslige grunnlaget, som er lov. Og vårt arbeid videre nå som rettsanvender er jo å finne ut hva disse vilkårene går ut på, om de er oppfylt i vårt tilfelle. Så derfor er det naturlig å ta utgangspunkt i dette. Men legitimeringsgrunnlaget for å ta utgangspunkt i lovens ordlyd er jo selvfølgelig dette viktige legitimeringsgrunnlaget, at ordlyden er autoritativt vedtatt. Så derfor er det et veldig viktig rettskildeprinsipp at den skal ta utgangspunkt i ordlyden. Altså det er både veldig viktig rettskildeprinsipp at på lovregulerte områder så skal loven være primært rettslig grunnlag. Når du da har lov som primært rettslig grunnlag, så skal en altså ta utgangspunkt i ordlyden. Og legalitetsprinsippet òg, ikke sant? Hvis hovedregelen gjelder om at det er en lov som skal være primært rettslig grunnlag. Hvis du ikke finner en lov som er et primært rettslig grunnlag, så må du frifinne. Hvis du finner en lov, så må du bruke den som primært rettslig grunnlag. Og så skal du da starte i ordlyden. Det er et viktig rettskildeprinsipp. Ja. Ordlyden har da en dobbel rolle. Og når vi snakker om roller og den type ting, ikke sant, så er det jo nettopp denne funksjonsbeskrivelsen vi snakker om. Så det er derfor dette er angitt i rosa. Ordlyden har en dobbel rolle fordi den inneholder denne vilkårsordlyden, iallfall som et utgangspunkt. En kan jo tenke seg at den både bortfortolker og innfortolker vilkår. Men i tillegg så kan ordlyden, ikke alltid, men kan ordlyden i seg sjøl gi tolkningsbidrag til forståelsen av vilkårene i ordlyden. For at ordlyden i det hele tatt skal Eller for at loven i det hele tatt skal kunne fungere som primært rettslig grunnlag, så må altså vårt tilfelle befinne seg innenfor den ytre grense av ordlyden. Hvis ikke så må dette primære rettslige grunnlaget forkastes. Hvis vi ikke er innenfor disse vilkårenes ytre grense, så har vi rett og slett ikke et primært rettslig grunnlag i lov. Vi skal se litt nærmere på hva det er for noe. Men altså, det er en betingelse for at lov skal
denne loven her skal fungere som primærrettslig grunnlag. Når det gjelder spørsmål om ordlyden kan gi tolkningsbidrag, så er det et spørsmål om vi nå befinner oss i ordkjernen, for eksempel. Hvis vi gjør det, så har vi to utfall. Enten har vi da et klart tolkningsbidrag, som i utgangspunktet har stor vekt, ikke sant? Fordi at da har vi en autorativ og demokratisk og forutberegnelig kilde som i forhold til den konkrete eksponeringen gir et klart tolkningsbidrag. Så den konkrete eksponeringen av disse legitimeringsgrunnlagene jeg nå nevnte er stor. Det er det ene alternativet. Men det andre alternativet er at du kan få flere tolkningsalternativ som faller inn under ordkjernen, men som er gjensidig utelukkende. Og da har du en vag ordlyd. Da har du ikke lenger en klar ordlyd. For dette, da må du jo velge mellom disse tolkningsalternativene. Så da er altså ordlyden uklar, og dette legitimeringsgrunnlaget tilsvarende svekka. Så kan du også befinne deg i randsonen av forståelsen av selve ordet. Du er altså du har slike ord som urimelig, skog, skip, hensiktsmessig. Ofte er det siste mer enn anvisning på fritt skjønn, som ikke er et rettsanvendelseskjønn. Men det jeg sa nå, skal dere ikke kunne noen ting om. Det er ikke før neste semester. Men ok. Når det gjelder randsonen, da, så kan vi altså ha ordene har en vag, disse ordene har en vag randsone. Altså, noe er klart urimelig, men så er det jo et spørsmål om ok, hva nå da? Er dette urimelig? Noe er klart en skog, en drøssevis med trær, det er en skog. Men hva med 100 trær? Er det en skog? Da er vi i randsonen. Da er fremdeles òg ordlyden uklar og gir et tolkningsbidrag som er mer usikkert, der legitimeringsgrunnlaget er mindre eksponert, ikke sant? Så kan en òg ende opp med at ordlyden ikke gir tolkningsbidrag i det hele tatt, at den er nøytral. Men vi kan allikevel befinne oss innenfor den ytre kjernen av ordlyden. Det betyr at han faller ikke utenfor på en slik måte at vi vet at dette faller utenfor den ytre grense. Det er bare det at nå vet vi ikke i det hele tatt om ordlyden. Altså, ordlyden gir oss ikke et tolkningsbidrag. De gir ikke svar på om De gir oss ingenting i forhold til det rettslige spørsmålet vi har stilt. Men vi har i alle fall konkludert med for det hele tatt at denne loven skal fungere som primært rettslig grunnlag, at vi likevel er innenfor lovens ytre grense. For er vi utenfor det òg, så kan ikke denne loven fungere som primært rettslig grunnlag. Dette her skal jeg nå eksemplifisere gjennom ulike dommer, så det blir lettere å forstå. Og ordkjernen er altså det som er i kjernen, ikke sant? Og så ut fra det så har vi randsonen, og så har vi denne ytre ordgrensen. Det er ulike dommer som eksemplifiserer dette med når vi er utenfor den ytre grense, når vi er innenfor den ytre grense, men ordlyden gir ikke tolkningsbidrag, altså at den er nøytral. Vi har et tilfelle der den tredje dommen her er et tilfelle der innenfor den ytre grense og lyden gir oss et tolkningsbidrag, men det er et vagt tolkningsbidrag. Og i det siste tilfellet et klart tolkningsbidrag. Så poenget er at hvis vi befinner oss utenfor den ytre grense her,
så kan ikke denne loven da fungere som primærrettslig grunnlag. Da er det utelukka. Men så kan vi altså befinne oss innenfor den ytre ordgrense. Vi har altså kommet innenfor her. Og spørsmålet er da om denne ordlyden kan gi oss et tolkningsbidrag. Da kan vi altså enten befinne oss i denne vage randsonen i forståelsen av disse ordene, der det gir et visst tolkningsbidrag. Det er altså her vagt, ikke sant? Det er usikkert om dette faller innenfor eller utenfor ordlyden. Men så har vi de tilfellene der du er klart innenfor ordlyden. Og hvis du da bare har ett tolkningsalternativ X, så har du en klar ordlyd. Men hvis du har flere tolkningsalternativer A og B og C, der disse er gjensidig utelukkende, sånn at en av de må forfalle, eller to av de, altså det er tvetydig eller flertydig, så har du òg en vag ordlyd. Så her har du en klar, og for dette tilfellet her så er en ordlyden uklar eller vag. Det betyr det samme. Det samme er her, når du befinner deg i randsonen. Men både for disse tilfellene her, da, der ordlyden er vag og uklar, både når du er her og når du er her, så kan du allikevel ha tilfeller der du er innenfor ordlydens ytre grense. Men du kan òg ha det siste tilfellet da, der ordlyden er nøytral. Og da er han ikke innenfor ordkjernen, og han er heller ikke i randsonen, for dette er han i randsonen, så kan han gi et visst form for tolkningsbidrag. Han har jo en viss tilknytning til ordlyden. Det er usikkert, men det er i større eller mindre grad av vaghet. Men er han nøytral, så vet du at han på en måte ikke overhodet gir et tolkningsbidrag. Det er ikke snakk om et tolkningsbidrag i det hele tatt. Så vi befinner oss på en måte i en dødsone her mellom lovens ytre ordgrense og randsonen, da, for tilfeller der ordlyden er nøytral. Da er vi altså utenfor randsonen, for dette er vi i randsonen, så gir det et visst tolkningsbidrag. Men vi er altså utenfor. De gir overhodet ikke tolkningsbidrag. Men allikevel så kan vi være innenfor ordlydens ytre grense. Det er kanskje umiddelbart litt sånn vanskelig å forstå, men vi skal eksemplifisere dette nå. Må jeg bare viske ut. Eller vi skal Ja. Skal jeg se på det nå. Da har vi fire dommer her. I det første tilfellet så er vi utenfor denne ytre grense, sånn at loven ikke kunne fungere som primærrettslig grunnlag. Altså vold mot naturlig språkbrukdommen. Og det var altså denne bilen som hadde brast inn i dette huset. Og det var forsikringsselskapet til huset som da krevde regress fra bilforsikringsselskapet. Og da det fulgte av denne loven at det dreide seg om skadevolders personlige ansvar. Og samtidig så var det uttrykk som den ansvarlige skadevolder og den ansvarlige selv. Og kontekstuelt tolka da, ut fra alle disse tingene jeg nå nevnte, så måtte en da utøve vold mot naturlig språkbruk for å kunne si at dette omfatter et trafikkforsikringsselskap. Det er jo ikke trafikkforsikringsselskapet i seg sjøl som er den personlige skadevolder, som er den ansvarlige sjøl. Så her kunne ikke denne loven fungere som primært rettslig grunnlag, fordi det falt utenfor denne her ytre ordgrense. Så vi befant oss utenfor her, da. Og derfor, men her førte dette regresskravet frem på et annet
med et annet PRG, nemlig på ulovfestet grunnlag. Så loven kunne ikke fungere som primært rettslig grunnlag. Den neste dommen, en av disse husmordommene, så ser vi et eksempel på at ordlyden gir absolutt ikke noe tolkningsbidrag. For det var et spørsmål om husmoren da, ved dette arbeidet hun hadde gjort med å passe tre unger og stelt i heimen mens mannen drev og bygde på denne bygningen, om hun hadde vært med på å bringe noe inn i felleseiet. Brakt inn. Her sier Høyesterett at en kan ikke se at ordlyden her i seg selv gir noe bidrag. Men så går han da til forarbeidene, blant annet, og de kaster avskillig lys over lovgivers intensjoner, ikke sant? Så her kommer da et nytt tolkningsbidrag inn. Poenget er for oss å se at når det gjaldt selve ordlyden, så ga den ikke noe tolkningsbidrag, den var nøytral. Men dette brakt inn, det sier oss ingenting, men det utelukker ikke at husmorarbeid, altså det, bare visker litt her, utelukker ikke. Altså det kan være at husmorarbeid, at vi må kunne si at husmorarbeid er å bringe noe inn i felleseiet, men vi aner ikke. Det kan være ja, det kan være nei. Da er du innenfor lovens ytre ordgrense. Fordi at du kan ikke forkaste dette primære rettslige grunnlaget, fordi at dette kan falle innenfor, mens det trenger, samtidig som det ikke trenger. Så begge alternativene kan være aktuelle, men ordene i seg selv gir ikke svar på om det er A eller B, altså om husmor skal være å anse som har bringt noe inn, altså husmorarbeid. Så gir ikke svar på det. Et stort spørsmålstegn her. Så derfor er ordlyden nøytral, selv om du er innenfor ordlydens ytre grense. Men det var vi jo ikke i den forrige saken. Der var du klart utenfor. Det dreide seg om et personlig ansvar for skadevolder. Skadevolder selv, altså ikke et trafikkforsikringsselskap. Og så har vi eksempelet med den neste dommen der, og den har vi jo analysert på dette kurset. Det var et spørsmål om en kunne få dekt saksomkostninger hvis en ikke hadde hatt disse saksomkostningene selv, men det var en tredjeperson som hadde betalt den for deg da. Og der er det også slik at, ok, du vet i alle fall at det dreier seg om saksomkostninger, ikke sant? Sånn at det, selv om ordlyden her ikke sier, i alle fall isolert sett, så sier han jo ingenting om dette må være dine egne saksomkostninger, eller om det også er saksomkostninger som er påløpt, men som andre har dekt for deg. Men når det gjaldt flertallet, så kom de til ut fra på bakgrunn av en kontekstuell tolkning, på bakgrunn av dette da, at det ga et tolkningsbidrag. For så vidt, og så kan du vurdere hvor vagt da, eller hvor klart var dette tolkningsbidraget da. Sant? Det blir jo en skjønnsmessig vurdering. Men det ga i alle fall et tolkningsbidrag. Men mer mot et
Det ga ikke et helt sikkert tolkningsbidrag. Så det riktigste er å si at det er vagt. En har da gått inn her med en presiserende tolkning for å tolke dette videre på bakgrunn av forarbeider og sånn. Og her òg var det en kontekstuell tolkning. Her er poenget likevel at dette er jo åpenbart noe som faller innenfor lovens ytre grense. Fordi det dreier seg om saksomkostninger. Altså, det står bare saksomkostning. Det står ikke om du selv må dekke dem, eller at om det er en betingelse, eller om det var pennen, eller om andre. Om òg dette omfatter tilfeller der andre har dekket dem for deg. Så A, det kan være begge deler, sant? A og B isolert sett. A eller B. Isolert sett nøytralt, men ut fra en kontekstuell tolkning som òg er en del av ordlydstolkningen. Det må dere huske. Så kom en fram til at dette ikke var nøytralt likevel. Flertallet mente det. Mindretallet mente at det ikke ga noe tolkningsbidrag. Så her ser vi altså et eksempel på at vi er innenfor lovens ytre grense, og det gir et tolkningsbidrag, men ikke et klart et. Og så kan du ha det tilfellet der du da selvfølgelig er innenfor lovens ytre grense, og de samtidig gir et klart tolkningsbidrag, og det er denne bilbeltedommen et eksempel på. Etter en naturlig språklig forståelse av krav om bilbelte skal brukes, så ligger det i den naturlige språklige forståelsen at da må du bruke det sånn som det er forutsatt benytta for best mulig fremme trafikksikkerheten. Og det er ikke da enhver fysisk anvendelse som har sett på denne her semantiske forståelsen som ble lagt til grunn her, men at vi må legge til grunn at objektivt sett, for de fleste av oss, så forstår vi at plikten til å bruke bilbelte er en plikt til å bruke det på riktige måte. Så det var en del av den naturlige språklige forståelsen, og da var det innenfor for ordkjernen. Og er noe innenfor ordkjernen, så vet vi jo selvfølgelig at det er innenfor den ytre grense, ikke sant? Den ytre grense er det som er med helt ytterst. Så når ordlyden òg er vag, så er vi innenfor den ytre grense, og da gir det et visst tolkningsbidrag. Ja. OK. Dette var det. Da var vi ferdige med denne delen.